38, og vi kjører i gang sluretest 3, torsdag 31. mai 2012 hos 200 Engineering. Ja. Da vi klare. Jeg vil gå jevnere nå. Gjorde det. Ja. Men du så den her. Hoppet litt sånn opp og ned. Ja, og det er for at han slipper gjennom, og så... Ja.